Hei og velkommen tilbake. Jeg heter Kristoffer, og nå er det snart 1. mai, og det er som julaften, nyttårsaften og bursdag på en og samme dag. Det betyr nemlig åpningsfiske, og for meg så er det rene elva som gjelder da. Tidlig på sesongen så bruker jeg veldig mye tid på streamerfiske, og det synes jeg er sinnssykt gøy. Og nå tenkte jeg skulle vise litt av det jeg har med. Først så er det fluer, og du trenger egentlig ikke å gå så langt som jeg har gjort. Når jeg fisker streamere i rena elva, så går det både fra land og fra båt. Og i båt så er det jo kjekt å ha med seg en sånn svær en. Og da blir det, ja, vinteren er jo ganske lang her i Norge, så da blir det jo fort mye fluer. I likhet med tørrfluefisk og nymfefiske, så er det fort lett at det blir veldig mange mønstre. Jeg har stort sett fire forskjellige farger, både med kanskje fem farger, fluer med og uten vekt, og det er litt ut fra hva jeg vil de skal gjøre, om jeg vil at de skal svømme, henge i strømmen, eller om jeg vil at de skal ned på djupet, ordentlig ned. Og størrelse. Det er også en faktor. Når jeg fisker streamer, så vil jeg ha en line med kort klump, kraftig synk og mye vekt i front. Og dette er for at du skal slå over disse store beista her. Dette har blitt en favoritt, Sonar 25 Cold. Den bruker jeg både fra land og i båt. Skytedelen av lina den flyter sånn at den er lettere å trekke opp av vannet. Og kluet her er få kast over hodet og skyte mye line. Av og til så kan det være kjekt med line med ikke så kraftig synk som 25 Colden. Og da bruker jeg denne linen. Litt lengre klump. Fin å kaste mindre flue med. Sonar Titan Hover Synk 2 Synk 4. Når jeg fisker streamer så er det kjekt med en snelle som det er lett å bytte spole på. Du bytter ofte synkgrad om du har mer synk eller mindre synk. Da er liquiden et fint alternativ. Rimelig ekstra spoler. Og funker som ei kule. Av stang så bruker jeg 9 fot klasse 6 eller klasse 7. Fortom. Trout Hunter liker jeg veldig godt. Bruker jeg 0,33 stort sett. Kjekt å ha 0,28 av og til også. Og da fisker jeg level. Så da lager jeg en løkke i en enden. Som jeg fester til lina, og så lager jeg en løkkeknute til flua, og det er for å gi flua enda mer bevegelse. Fortommen er sjelden veldig lang, jeg fisker cirka en øyemålsmeter. Av annet så har jeg med meg en tang, den er fin til å ta ut kroken med. Ellers så har jeg en brynje. Når du fisker med såpass kraftig synk, så er det ganske ofte at du setter deg fast i bunnen, borti steiner, trær, og da kan krokene bli sløve. Så det er fint å ha med en sånn til å slipe opp, ellers har jeg en helt vanlig lunklippe med meg. Når du er ute og fisker, så er det veldig kjekt med en vanntett tippack, både fra land og i båt. I båt kan det samle seg mye vann, og man ender fort opp med å vade litt djupere enn det man hadde planlagt. Av annet så er det must have når du fisker synkeliner i elv. Fordi disse linene er vanvittig vanskelig å dra opp av vannet og skyte av gårde. Så da er flexi-stripper. Nå glemte jeg min hjemme, så derfor tar vi ut den her. Det som er genialt med flexi-stripperen er at den er liten og lett. Og når du fisker i en såpass stri elv som Rena, så vil du ha en linekurv uten kanter. For når du vader djupt, eller vader ut i elva, så tar elva tak i linekurven din. Så derfor, flexi-stripper, ingen kanter, så du blir dratt nedover elva. Så! Det er ingen grunn til å sitte inne. Dette er noe av det jeg har med meg på åpningsfiske i Rena.